Herre, jeg har lyst til å bare takke deg og prise deg for at du er her midt iblant oss. Og at vi kan legge stunden her i kveld også i dine hender. Takk, Herre, for den hellige ånds tilstedeværelse. Takk, Herre, for at du beveger deg i benkeradene ved din hellige ånd. Og jeg ber, Herre, for Brumunddal og for bygdene her omkring, at din hellige ånd skal gå på husbesøk til mennesker, Herre. Hamar, Lillehammer, bygdene her omkring, dra på mennesker, Herre. Bryt ned tankebygninger og alt som holder de borte fra kunnskapen om deg, Herre. Gud, la en vekkelsesvind bare fare over dette stedet, Herre. I Jesu navn, Gud, vi ber imot alle krefter som reiser seg, Herre, opp imot din vilje og kunnskapen om deg. Og vi binder det, og vi proklamerer, Herre, ditt herredømme på dette sted og din seier fra Golgata. Takk, Herre, at du vil dra på mennesker. At du vil gå på husbesøk, Herre. I Jesu navn. Halleluja. Å, Herre, vi har forventning til deg, Herre. Og til hva du skal gjøre i tiden fremover. Vi lover ditt mektige og veldige navn. Herre, takk for den du er, Herre. Takk for din trofasthet. Jeg priser deg. Jeg priser deg. Og lover ditt mektige og veldige navn. Amen. Amen. Takk, Jesus. Ja, har det vært herlig så langt? Amen. Og all ære til Jesus for det. Og pastor Jonny, han blir han betjent av sin datter. Takk, takk og lov. Han var på meg både i går og i dag, og ville ikke slippe meg. Så... Men jeg tror Gud er i det. Jeg tror ikke det bare er Jonny. Så vi blir stående her neste helg også. Og derfor vil jeg få lov til å oppfordre dere som er her på møte, og dere som lytter der ute, be for neste helg, innstendig, om at Herren skal virke enda sterkere. Og be om at ufrelste også skal komme, og ta de med deg på møte. Ikke vær flau for å ta med de ufrelste på møte. Det verste som kan skje er at de blir skremt og løper ut herifra. Men da kan jeg love deg at da har noe skjedd. For jeg hørte en predikant som sa en gang, nå husker jeg ikke akkurat hvordan historien var, men han gikk sånn som dette. Det var en som hadde vært på møte, og så kom han tilbake, og så satt kameraten der, og så sier han, ja, var det et godt møte i kveld? Og så sier han, ja, jo, det var jo for så vidt det. Og så sier han som var igjen da, som ikke hadde vært med på møtet, ja, var det noen som ble frelst? Nei, nei, det var det ikke. Ja, var det noen som ble skremt da? Så det var et godt møte hvis noen ble frelst, eller hvis noen ble skremt. Så vi skal ikke være redde for at noen blir skremt når den hellige ånd beveger seg og ting tar litt fyr. Det gjør ikke noe, for da vil Gud dra dem tilbake igjen. Amen. Så ta med deg folk på møtene. Det er herlig. Og det har jo skjedd en del ting i helgen. Og vi hører jo vitnesbyrd om det, at Gud møter mennesker. Og i går var det flere som ble satt fri fra demonisk undertrykkelse og lignende. Og vi hadde et sterkt utradisjonelt møte her i går. Han talte jo profetisk, han godeste broder Petter, når han sa jeg opplever nok at det ikke blir et A4-møte i kveld. Og jammen fikk han rett, gitt. Takk og lov. Og Emma, hun vitnet jo også om sitt liv, og da fortalte hun om at det møtet hun ble frelst på, det varte i 6,5 timer. Så vi var ikke helt der i går, men jeg tror ikke jeg var hjemme før mellom 10:30 og 11, så det var ikke så langt under 6 timer. Så sånn skjer når ånden tar tak.
Og når ånden begynner å bevege seg, så blir mennesker frelst, og så blir de helbredet, og så blir de satt fri, og så er tiden ikke eksisterende. Priset være Gud. Halleluja! Og det var jo en her i går også, som strevde med mange ting, og hadde en kraftfull utfrielse. Og denne personen vil jeg at du bare skal ta med deg i dine bønner, om at vedkommende står, og at vedkommende virkelig får grepet etter livet med Jesus, og begynner å vandre med ham. Amen! For det vil alltid være en kamp i så måte etter noe sånt. Og vi priser Gud for det han har gjort, og det han skal gjøre i kveld, og det han skal gjøre neste helg, og ja, hvem vet, i tiden fremover, bare Herren vet. Amen. Jeg skal fortsette litt i samme tankerekke som i går, egentlig så fullførte jeg ikke hele budskapet i går, men jeg bare kjente at når jeg hadde sagt det jeg hadde sagt, at det var nok for i går. Så jeg skal bare fortsette lite grann. Og vi skal gå til 2. Tessalonikerbrev, kapittel 2. Og vi skal lese noen skriftsteder der sammen. Halleluja. Amen. Takk, Jesus. Og vi skal lese kapittel 2, som sagt, i 2. Tessalonikerbrev, vers 3 og vers 6. Og jeg vil bare friske opp igjen. I går så pratet vi om Den hellige ånds ild og ordets tjeneste. Og hvordan, eller hvorledes, disse to uløselig henger sammen og fungerer sammen. Vi så på flere skriftsteder som beskrev Den hellige ånd som en brennende ild, og denne ilden, den bor i meg og deg. Halleluja! Og vi så også på flere skriftsteder hvor ordet blir som en ild når det antennes av Den hellige ånd. Og vi så også på noen eksempler, fra Jesu offentlige virke, hvor han underviste ordet, hvor han talte ordet, og det var synlige resultater av åndens gjerning i etterkant. Og jeg ga jo også dette eksempelet med Emmaus-vandrerne, hvor de sa til hverandre etterpå at brant ikke våre hjerter da han åpenbarte ordet for oss. Så det er noe med relasjonen innbyrdes mellom ordet og ånden. Og jeg nevnte jo også disse eksemplene med hvordan det har vært i kirkehistorien, at menigheten i en tid var veldig sterk på ordets forkynnelse, og ånden beveget seg selvsagt med syndsoverbevisning og disse tingene her, men man manglet gjerne det overnaturlige aspektet uttrykt ved tegn under mirakler og befrielse for onde ånder. Men dette begynte jo Gud å restaurere, særlig i midten av det 20. århundre, altså rundt 1950 og oppover med den karismatiske fornyelsen av dette her. Men da kom det en annen holdning inn blant kristne, at nå trenger vi ikke Guds ord, for nå er ånden begynt å bevege seg, som i apostles gjerninger, så bare det skjer tegn og under og mirakler, så blir mennesker frelst. Og det kan jo selvfølgelig skje. Vi ser jo eksempler både i Jesu tjeneste og i de første kristne sin tjeneste, at folk kom til tro da de så underne som ble gjort. Men så ser vi også samtidig at særlig med apostlene og de første kristne, de delte også alltid ordet med dem etterpå, når de var kommet til tro. Så du kan ikke løsrive disse to tingene. Og jeg sa også i går, og jeg vil gjenta det i kveld, i dag lever vi i en tid hvor Gud vil fullt ut gjenopprette i forsamlingen ordets og åndens tjeneste. Amen! Jeg hørte en som sa en gang at nøkkelen til suksess i det kristne liv, det er
og hør meg nøye nå. Det er å finne ut hva Gud gjør til enhver tid, og så gjøre det sammen med ham. Du vet, det er veldig mange kristne som går sine egne veier, og som ønsker at Gud skal gå med dem på deres prosjekter og det de driver på med. Og det er masse aktiviteter i menigheten i vår tid, og jeg sier ikke dette for å være kritisk, og det er med gode intensjoner. Men det bærer ikke frukt. Ilden faller ikke. Mennesker blir ikke frelst annet enn en her og en der. Du forstår hva jeg mener. Men når ilden faller, når ordet blir forkynt og troen skapes i hjertene, ja, så høstes skarevis inn. Amen. Og derfor så sier jeg at dette må vi få gjenopprettet i dag. Og Gud ønsker også å gjenopprette det, og han kommer til å gjøre det. Priset være Gud. Og jeg ga jo også noen eksempler fra vårt eget virke. Og jeg vil bare igjen få lov til å løfte det frem i dag. Ikke fordi at vi er noe spesielt. Overhovedet ikke. Vi er ingenting. Og som Jesus sa, vi er faktisk bare unyttige tjenere som gjør det vi er pålagt. Og jeg liker å være der, for jo mer skrøpelig vi er, jo mer avhengig blir vi av han. Og jo mer plass er det til ham. For hans nåde, hva gjør den? Den fullendes i skrøpelighet. Priset være Gud. Halleluja. Så jo mindre vi er, jo større blir han. Lovet være Gud. Men jeg vil aldri slutte å skryte over hva han gjør. Amen. Den dagen jeg slutter med det, så må du virkelig gi meg et godt spark i rumpen. Unnskyld, jeg blir litt engasjert noen ganger. Men uansett hvor vi reiser, om det er i Norge, om det er i skandinaviske eller nordiske land, jeg har reist noen ganger til Finland, og i Europa, i Polen, og også noe nylig i Asia, i Filippinene. Gud er den samme. Når ordet blir forkynt, og når ånden gjør det levende, så skjer det noe i menneskers hjerter. Og ånden kommer og attesterer ordets forkynnelse. Priset være Gud. Og jeg tror at det er så enkelt å forkynne ordet. Og så kommer ånden og gjør det levende. Det betyr ikke at alle gjør tegn under og mirakler. Det er ikke det jeg sier. Men det er en integrert del av den kollektive menighetens tjeneste. Skal vi spleise opp et amen for det? Amen. Jeg vil vise deg en diametralt motsatt sannhet i denne sammenheng. Og vi leser her i 2. Tessalonikerbrev 2, vers 3, og vi skal lese også vers 6. Der står det følgende. La ingen forføre dere på noen måte. For den dagen kommer ikke uten at frafallet først er kommet, og syndens menneske er blitt åpenbart, fortapelsens sønn. Og så hopper vi ned til vers 6. Og nå vet dere hva som holder igjen, for at han kan bli åpenbart i sin egen tid. Dette her er jo en passasje, en eskatologisk passasje. Eskatologi, det er liksom et teologisk uttrykk for læren om de siste ting. Og det handler her om Jesu gjenkomst. Og konteksten, forteller teologene oss, er som følger at det hadde kommet noen brev eller en profeti ved en ånd som sa at Jesu gjenkomst allerede hadde funnet sted. Og Paulus gikk i rette med dette, og han sier her at du må ikke la noen forføre deg med sånt prat. Altså, han sier her på ingen måte, men det er det han egentlig mener. Og så sier han at det er to ting som må skje før Jesus returnerer. Og nummer en er at det skal skje et frafall. Og nummer to er at antikrist skal stå frem. Han er her omtalt som syndens eller lovløshetens menneske og fortapelsens sønn. Nå skal ikke jeg undervise om endetid eller antikrist her i kveld, men der er en sannhet i denne passasjen jeg vil løfte frem. Og her er det mange forkynnere og bibellærere
som diskuterer innbyrdes om menigheten rykkes bort før trengselen, midt i trengselen eller etter trengselstiden. Og jeg kommer ikke til å stå her og undervise det ene synet framfor det andre, vær du sikker på det. Og for å være helt ærlig, så vet jeg sannelig ikke. Og jeg føler meg ikke intellektuelt underlegen noen når jeg sier det. Men det var en liten digresjon. Poenget mitt her er som følger. Det tales om et frafall. Og det greske ordet for frafall her er apostasia. Det er kun brukt en annen plass i Det nye testamentet. Og det er når Paulus blir arrestert i tempelet og blir beskyldt for at han har forkynt til frafall fra Moseloven. Der er også ordet apostasia brukt. Og det som er interessant i konteksten her, det er at det beskriver et forsettlig frafall ifra åpenbarte sannheter om Gud. Og la meg bare få lov til å utdype det lite grann. Gjennom hele menighetens historie i 2000 år, så har det alltid eksistert frafall. Men det Paulus her snakker om, er kulminasjonen av det. Og det er liksom the great apostasy, altså det store frafallet. Og det frafallet baner vei for antikrist. Og det var derfor jeg sa at dette er en diametralt motsatt sannhet av det å predike Guds ord, løfte frem Guds ords sannhet, og så faller den hellige ånds ild. Når det blir frafall ifra ordet, hva skjer da? Ånden trekker seg unna. Og jeg forstår det slik at det er det som baner vei for denne personen som en dag skal stå frem på verdensscenen, antikrist. Og det er et veldig godt argument for å løfte frem ordets forkynnelse. For at ilden kan falle. For å dra mennesker inn i Guds rike. Så de kan bli frelst, løst, gjenopprettet. Og full av den hellige ånden. Amen. Så det er den tid vi nå lever i. Mange plasser i dag så forkynner man nesten ikke Guds ord. Man leser ett bibelvers, og så er det masse historier. Men det mennesker trenger å høre, det ordets forkynnelse. For da antenner ånden det, og så brenner de våre hjerter. Og den ordet forkynnes at Jesus blir levende venner. Amen! Halleluja! Men når man stiller spørsmål ved Guds ord, har Gud virkelig sagt, og begynner å bortforklare og rive de fra hverandre, ja, så høster vi fruktene åndelig sett av det. Og venner, vårt samfunn i dag, det demonteres av våre politikere. Jeg nevnte det siste jeg var her. Men det er ikke dypest sett deres feil. For vi som menighet er denne verdens lys. Vi skal se på den passasjen etterpå. Men der lyset skinner, venner, kan ikke mørket eksistere. Mørket kan kun eksistere der lyset er avslått. Ser du det? Vi trenger å erkjenne at Gud, det er vi som har sviktet. Og dette sier jeg ikke for at noen skal føle seg fordømt. Men jeg sier det for at vi skal skjønne alvoret i tiden vi nå lever i. Og det er når nøden og desperasjonen kommer i våre hjerter, at vi begynner å søke Gud på en måte som antenner ilden. Og som er med på oss å bryte det som er lukket over oss, sånn at regnet kommer. Sånn at skattkammeret som Gud har der oppe åpnes. Og at regnet faller. Så det er det som er min hensikt. At jeg og du skal kjenne nøden og desperasjonen. Og at vi skal få lengselen etter å søke inn til Gud. Og rope til ham
inntil han svarer med ild, sånn som Elia gjorde i en tid med frafall, som vi var inne på i går. Kan du si et amen til det? Amen, takk og lov. Så vi lever i en tid nå hvor dette er tilstanden. Men som jeg også sa, tror det var på fredag, fordi at det der er frafall, betyr ikke det at ikke vekkelse kan skje. Det vil være to parallelle sannheter som vil løpe side om side inntil Herren returnerer. Amen. Så selv om det er mørkt i verden, selv om det er et stort angrep på Guds ord, så skal vi reise oss, brødre og søstre. Nå skal ikke jeg legge noe på deg, men min bønn er at Guds ånd skal gripe ditt hjerte, slik at du bestemmer deg for at jeg vil være som en Daniel i denne tid. Jeg vil stå på Guds ord, og jeg gir meg ikke før jeg får se at han svarer med ild og regn fra himmelen. Amen! Halleluja! I dag så brytes familiestrukturen ned. I dag så er det knapt nok noen som vet hva en familie er for noe. Altså, det er litt overdrevet kanskje, men du forstår poenget mitt. Morsrollen, farsrollen, er i ferd med å utslettes. Mange unge i dag vokser opp rotløse på grunn av at familiestrukturen er i ferd med å falle sammen. Og i dag så er det gått så langt at man stiller spørsmål ved hvor mange kjønn det er. Det er jo, som jeg allerede har nevnt, det er jo fullstendig galskap. Den eneste redningen for dette er åndens regn. Det er vekkelse, venner. Det kan ikke snus på noen annen måte. Vi trenger ilden og regnet ifra himmelen. Amen. Gå med meg nå til Matteus 5. Og vi skal lese fra vers 14. Matteus 5, ja, fra vers 14 og til og med vers 16. Og konteksten her, det er jo bergprekenen til Jesus, og det er disiplene sine han først og fremst underviser. Det forstår vi ut fra vers 1, der det står at disiplene hans kom til ham. Vi leser sammen fra vers 14. Dere, altså disiplene, er verdens lys. En by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Så vi er ment til å være som en by som er synlig for alle. Lyset i vår ånd, antent ved den hellige ånd, er ment til å være synlig for alle. Og i det mørke som er nå, så er det en ypperlig mulighet, brødre og søstre, til å skinne klarere enn noen gang. Amen. Priset være Gud. Og han fortsetter videre med noen flere bilder på menighetens funksjon. Han sier at man tenner heller ikke en lampe og setter den under et kar, men i en lampeholder, eller i en lysestake som det står noen plasser. Da gir den lys til alle som er i huset. På samme måte skal dere la lyset deres skinne for menneskene, slik at de kan se de gode gjerningene deres og ære deres far, han som er i himmelen. Så, hva er det Jesus mener med dette her? Det aller første jeg har lyst til å vise deg, det er, hva er lysestaken for noe? Og det får vi åpenbart i Johannes' åpenbaring, kapittel 1. Jeg skal bare se kjapt på det. Og i kapittel 1, vers 20 der, så er det at Johannes mottar tydningen på et syn han har sett.
Dette er hemmeligheten med de syv stjernene som du så i min høyre hånd, og de syv lysestakene av gull. De syv stjernene er englene for de syv menighetene, og de syv lysestakene som du så er de syv menighetene. Så når Jesus i Matteus 5 underviser om et lys som settes i lampeholderen eller i lysestaken, så underviser han om menighetens funksjon til å være denne verdens lys. Og alle som er født på ny og som er fylt av den hellige ånd, har fått olje i sin ånd, som er ment til å brenne. Og vi settes i menigheten for at dette lyset skal bli synlig. Og når det lyset skinner, så utraderer det mørket. Skyver det tilbake. Derfor er det at jeg brukte en hel preken i går på å snakke om ilden. For det er når ilden faller at lyset skinner. Halleluja. Og det lyset og den ilden skal vi få se i denne tid. Amen. Jeg har bestemt meg for det. At jeg vil gå den veien, koste hva det koste vil. Har du bestemt deg for det? Amen. Priset være Gud. Gud har satt oss denne. For en tid som denne. I lysestaken. For at vi skal la lyset bli synlig. For våre omgivelser og for vår nasjon. Priset være Gud. Vi er ment til å gi lys i våre omgivelser. Halleluja. Når ilden får brenne, da gir den lys. Priset være Gud. Og da blir vi som de første kristne, som ikke kunne la være å tale om de ting de hadde sett og hørt. Når ilden får lov til å brenne, brødre og søstre, ja, så er nøden der for våre medmennesker. Gud, vi må se de frelst. Og så gir man seg ikke inn til man får se det. Før i tiden, venner, så snakket de om å be folk igjennom. Det hører du ikke lenger i dag i det kristne vokabularet. Og hva mente de med det? Jo, de kunne be i ukesvis, i månedsvis, for én sjel. Og den sjelen måtte til slutt bøye kne. Fordi at de ga seg ikke før ilden falt på det mennesket. Og vet du hvorfor? Det var fordi det brant en ild. Det var en hunger. Det var en lengsel. Og det var en nød for sjeler. De lot lyset skinne, brødre og søstre. Halleluja. Har du hørt om Charles Finney? Han var en sterk vekkelsesforkynner. Og det sies om han at enkelte steder hvor han kom, så falt den hellige ånds kraft på en slik måte at hele bygder og småbyer ble forandret. Og det var slik at når enkelte kom utenifra og inn i byen, så bare falt de ned på kne i syndenød. For det ånden var utgitt på en slik måte. Og jeg tenker, hvis det kunne skje da, så kan det skje i dag. Amen. Med tegn, under og mirakler. Halleluja. Men vet du hva hemmeligheten var? Bønn. Bønn. De ba som det knakte. Og han hadde også en egen bønneleder. Han heter Daniel Nash. Han var med Finney overalt. Og han gikk inn ofte 2 uker i forveien og ba seg igjennom. Og han lå ofte under scenen som Finney predikte i. Så du skal bare vite hvem jeg er under her nå. Nei, da. Og hvis han følte at det var tungt å preke, vet du hva han gjorde? Og så ba Nash enda hardere. Og så brøt det igjennom. Halleluja. Det er åndelig krigføring, venner. Da gir man seg ikke, for det er ilden brenner. Åh, halleluja. Så nå kan du bare forstå at nå er det noen som virkelig gir gass under her. Halleluja. Men de lot lyset sitt skinne, og det fikk enorme resultater. Og i Wales på tidlig 1900-tallet, så var det en som heter Evan Roberts, som ble brukt mektig av Gud. Og det sies om han, eller det er faktisk hans egen bror som har skrevet dette, at før vekkelsen brøt ut,
Altså Evan Roberts hadde begynt å be til Gud. Gud, hjelp meg å dra mennesker i Wales ut av helvetes grep. Og dette ba han jevnlig. Og det sies om han, eller broren sier, at om nettene så kunne broren ofte våkne av at han hørte Evan Roberts stønne med sukk og stønn som ikke kan rommes i ord. Og det er det det står i Romerbrevet 8:26, at ånden selv går i forbønn for oss med sukk og stønn som ikke kan rommes i ord. Og det fikk enorme betydninger for Wales. Det brøt ut en vekkelse som gikk inn i det mørkeste mørket i Wales. Barene ble tomme og nedlagte, for det var ingen, altså det var ingen forretning lenger. Og i Wales så drev de med stor kulldrift på den tiden. Og de hadde jo lange sånne kullgruver som gikk langt inn og dypt ned i fjellet. Og når folk begynte å bli frelste, så ville ikke disse lastedyrene lyde de lenger. Vet du hvorfor? For de var vant til å ta imot ordre med bannskap. Men når folket ble frelst, så var sluttet de å banne. Så disse her lastedyrene, de lød ikke lenger arbeiderne. Bevekkelse. Altså det blir en sånn ekstrem forandring. Og det kan skje når ilden brenner i våre hjerter og når lyset vårt lyser. Amen. Venner, vi smakte litt på vekkelsesduften her i går og i forgårs, og jeg tror jammen meg vi smaker litt av duften her i kveld også. Og hvis jeg og du er villig til å stille oss på stridsfeltene sammen og rope til Gud, så finnes det ingen begrensninger for hva som kan skje. Amen. Jeg forventet at alle sto på stolen og sa, yes, amen! Du må ha meg unnskyld. Halleluja. Å, takk Jesus. Vi er, venner, denne verdens lys. Og i denne tid som vi nå lever i, så er det veldig lett å bli deprimert. Det er veldig lett for oss å se på omstendighetene i verden. Og liksom kjenne at, åh, det er ikke noe håp. Alt er bare mørkt og uff og forferdelig. Men det er ikke det. Se på Jesus. Salme 34, vers 6 sier følgende. De så opp til ham og strålte av glede. La oss feste blikket på han nå, venner. Han kommer snart, men før han kommer så har han til hensikt å bruke du og meg for en innhøstningstid. Han skal la regnet falle, for det står beskrevet i Guds ord. Han skal komme som regnet, leste vi på fredag. Og han skal antenne ilden i mitt og ditt hjerte, slik at mennesker skal få se en levendes Jesus igjennom våre liv. For Jesus, han døde for oss, ja. Han sonet våre synder, og på den måten fjernet Guds vrede. Men han er også oppstanden. Og han lever i dag for å gå i forbønn for de hellige. Halleluja! Lovet være Gud, og han kommer snart igjen. Priset være Gud. Så skal vi hengi oss til Herrens arbeid nå fremover. I bønn. Og vi vitner for vår neste og drar dem med oss på møte. Så skal vi få se en innhøstning. Halleluja. Å Jesus, jeg har lyst til å bare takke deg for at du er den du sier deg å være. Takk Herre, at i en tid som denne, så har du reist oss opp og satt oss her i dette landet, Herre. For en tid som denne. For at vi skal være ditt lys. For at vi skal være dine ambassadører. Og jeg ber deg innstendig, Herre. Send ditt regn, Gud. La din ild falle, Herre. Her i Brumunddal og i landet vårt for øvrig. Herre, vi vet at du skal komme til oss som regnet. Og vi ber nå, Gud, om at du skal gjøre som du har sagt. Vi lengter etter deg, Herre. Og vi lengter etter å se din herlighet. Takk, Herre, at du også vil sette våre hjerter i brann for deg. I Jesu navn.
I Jesu navn, jeg priser deg. Å, jeg priser deg, Herre. Og jeg bare takker deg at du skal forandre oss som har vært på møte denne helgen, slik at vi hengir oss til ditt arbeide for at mennesker skal få oppleve din frelse og at vekkelsesilden skal få falle. I Jesu veldige og mektige navn, priser deg, Herre. Priser deg. La konsjur. La konsjur, kisirashi. La prochure qui colore la sour, la prochure à crastra sour, riprosta rastou, rastou, rastou. Ja, det går ut et kall til enhver av dere. Ikke bare dere som er her i kveld, men også dere som lytter. For jeg kaller et folk i denne tid, sier Herren. Et folk som jeg kan bruke til å bringe mitt rike til nasjonen. Ja, til nasjonen er. Jeg vil reise opp en armé som har ilden brennende i sitt hjerte. Som vil være med å skyve mørket tilbake. Der lyset skinner. Der min herlighet skal åpenbares, se, jeg kaller dere. Og dette er en hellig stund, sier Herren, hvor jeg vil kalle dere til å stå innenfor mitt åsyn i denne tid, på vegne av denne nasjonen. For se, jeg kommer snart, og min lønn, den er med meg. Men som du allerede har hørt, jeg vil sende mitt regn, jeg vil sende ilden, jeg vil sende den hellige ånd, og han skal helliggjøre meg. Han skal åpenbare meg og levendegjøre meg, for det er mange som er kalt ved mitt navn, som er utvalgte, men som ennå ikke har fått del i det. Reis deg og hør nå hva ånden taler til menigheten. For jeg kaller mitt folk, sier Herren, til å komme inn for mitt ansikte. Ja, jeg kaller mitt folk til å se verden med mine øyne. Jeg kaller mitt folk til å rive opp teltpluggene, til å ha løse teltplugger, til å vandre for mitt ansikte, til å være redskaper i mitt rike. Hør min røst. Hør hva ånden taler til menigheten i denne tid. Vær ikke tilstoppet i ditt øre. Vær ikke tilsmurt i dine øyne, men se og hør hva jeg gjør i denne tid. For jeg kaller mitt folk, sier Herren, og jeg vil utøse min nød i deres hjerter. Ja, jeg vil fylle dere med det som godt er, og dere skal få kjenne at den nød som jeg har skal virkelig få utfolde seg i deres hjerter. Kom derfor inn for mitt ansikte. Kom inn for mitt åsyn. Og la meg få lov til å tale til deg og utruste deg. Madonna glory to Sidi Gambana, Ibando la Basili, Bastuasti la Bacioni, into the Bacia, into the Masia, in Rozia, the Chips, the Chats, to a Sidria. Mine barn, dere er dyrebart kjøpt med det dyrebare blod av min enbårne sønn. Jeg har frelst dere, og jeg har kalt dere med et hellig kall. Ja, jeg sier dere igjen, jeg lengter etter samfunn med hver enkelt av dere. Jeg vil løfte dere opp et nytt nivå, og jeg vil bruke dere for en tid som denne. Jeg lengter etter å komme til i ditt liv. Hør, min sønn, min datter, det er så meget jeg har å si deg, men du er så opptatt
Det er så mange ting jeg vil åpenbare for deg. Men du er så opptatt. Kom nær meg. For jeg vil elske deg. Jeg vil legge mine armer rundt deg. Jeg vil vise deg hvem jeg i sannhet er. Og jeg vil sende mitt regn. Jeg vil sende min ild. For jeg har sagt at jeg skal gjøre det. Og jeg våker over mitt ord for å se til at jeg gjennomfører det jeg har sagt. Så kom nær til meg, mine små, mine elskede. Og jeg skal sette dere i stand til å bære ilden ut til nasjonen. I Jesu navn. Ora balandana. Ora mamandana. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Priser deg, Herre. Roma lero rosandia. Ora maralandiro roma santikirolo. Ja, Jesus. Takk, Herre, for at du er blant oss. Takk, Herre. Takk, Jesus. I dette nærværet så tror jeg at Herren taler til flere. Og Herren kaller flere her nå til å virkelig gjøre noen forandringer i vår liv. For han ønsker å bruke hver enkelt av oss, brødre og søstre. Og i Guds rike så er det forskjellige gaver, det er forskjellige utrustninger. Men du med ditt talent og med ditt pund kan bety en forskjell for Guds verk. Du er verdifull. Og Gud har bruk for deg. Dine bønner kan være med på å flytte fjell. Og når Gud kaller, så står ikke han imot. Så derfor vil jeg si til deg, og tenk nøye gjennom det jeg sier nå, men vil du være en som står med Gud i denne tid? Vil du være et redskap? Og vil du hengi deg til hans arbeid? Hvis du er der, reis deg nå opp der du er. Ikke gjør det bare fordi at du kjenner en, men gjør det fordi du virkelig mener det. Og så ber vi sammen. Jesus, halleluja. Halleluja. Gud, jeg bare takker deg for enhver som står innenfor ditt ansikt. Kanskje det er folk der ute, der hjemme, som også reiste seg opp og som bare sier, Herre, her er jeg. Send meg. Herre, beseil oss alle med din hellige ånd. Her vi står innenfor deg denne hellige stund. Fyll oss, Herre. Fyll oss. Fyll oss, Herre. Fyll oss med kraften. Tenn ilden i våre hjerter. Herre, vi vil se deg i denne tid. Vi vil se at folket vårt i denne nasjonen får møte den oppstandende og herliggjorte Jesus. Og Gud, jeg bekjenner at vi har syndet, Gud. Og vi har vært lunkne, likegyldige. Men takk at du renser oss. Takk Gud at du ikke fordømmer oss på noen måte, men du drar oss nærmere. Og jeg priser deg for denne forsamling som står innenfor ditt ansikte. Velsign hver og en. Fyll dem med din hellige ånd. Gud, i Jesu navn. I Jesu navn. I Jesu navn. Kom, Jonny, og vær med og be for alle disse. Og for oss. Herre, vi takker deg. Ja. Amen. Takk at vi er innenfor det de tronerommet i kveld, Herre. Å, Jesus. Takk at du ser oss i denne stund som vi står her, Herre. Vi priser ditt hellige navn. Halleluja. Takk at du lever og gjør under, Herre. Amen. Takk at du har begynt i våre liv, og du er mektig å fullføre, Herre. Amen. Takk at du vil åpenbare din herlighet over den enkelte, Jesus. Jeg lover ditt hellige navn. Takk at vi kan få lov til å stå for deg i denne tiden, Herre. Oppleve at det du gjør, Herre, skal vi få lov til å bringe videre til den enkelte, Herre.
La oss oppleve at du tenner en ny ild i våre hjerte. Herre, la oss oppleve at du løfter oss opp i et høyere plan i den åndelige verden, Herre. La oss oppleve å kjenne at vi kan gå inn i samfunn med deg. Og få oppleve å få hilsene direkte fra himmelen, Herre. Ja, amen. Å, jeg priser ditt hellige navn. Takk, Jesus. Og så åpenbar din herlighet over den enkelte. Herre, vi priser deg. Vi takker deg for en ny tid. Amen. Herre, vi takker deg. Takk, Jesus. Yes. Amen. Takk at du den du har sagt deg over. Amen. Å, vi priser deg. Vi lover ditt navn, Herre. Amen. Amen. Halleluja. Takk for menigheten her, Herre, som bare ønsker å se ditt verk, Herre. Takk for at du er her, og du holder på å gjøre noe, Herre. Og vi priser deg for det, Herre. Og vi ønsker bare å be Gud om at du bare skal fortsette det du har påbegynt, Herre. At du skal la din ild falle i Jesu navn. Vi lover deg, Herre. Vi lover deg, Herre. Iram Antoniara Bondo. Seidoroloma Seimorolom. Halleluja. Halleluja. Kom, Hilde og Helene. Og Tobias og gjengen og led oss i en lovsang mens vi står innenfor Herrens ansikt. Og hvis du har behov der du står, ha tro til Gud, han kan berøre deg der hvor du står. Takk, Jesus. Halleluja. Oramarandi sanguaralamandia. Vi priser deg, Jesus. Å, vi priser deg. Venner, dette er en hellig stund. Åh, takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Koimia shondonero mondo. Varro sibia sondo imiandala. Halleluja. Halleluja. Åh, vi lover deg, Herre. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Oh, hey. Låt oss
Om du har behov her i kveld, så vil vi be for deg i kveld også. Om du bare vil innvie ditt liv for Jesus. Kom frem, uansett hva det måtte være. Jesus er her for å betjene oss alle. Så kom frem om du har behov. Kom frem.